Som du kan se av de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Vi laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Der er vannet. Thank you.
Det må være kajen som du nevnte. Direkt da drüben!
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen.
gjøre. Erledigt sie! Erledigt sie!
Ein Schritt weiter! Jeg er så stolt av deg, Solveig.